Vi går til eksempel 1 i seksjon 19.6 i Kreuzig. Og der har vi da en stav som vi skal finne temperaturen i. Og C i andre i denne varmeledningsligningen er satt lik 1 for enkelhets skyld. Og vi har at R nu som er K delt på H i andre, den skal være lik 1. Så har vi følgende initialbetingelse. Vi har at U for T lik 0 skal være lik funksjon F av X, som i dette tilfellet skal være lik sinus til pi X. Så sier vi det at H1, altså steglengden i X-retning, skal være lik 0,2. Og vi skal jobbe innenfor tidsintervallet fra 0 til 0,2 sekund. Ettersom H er lik 0,2, så er K lik 0,04. Altså hentet ut fra den betingelsen der, ettersom at K er da lik 1 ganger H i andre. Hvordan løser vi det her nå ved hjelp av Crank-Nicholsens metode? Jo, vi lager oss et rutenett på denne måten. Her har vi valgt steglengden lik 0,2 som vi ble bedt om. Og her har vi da tegnet inn steglengden K, eller avstand mellom de to punktene er steglengden K. Så vi skal ta og vise ett trinn i denne her prosessen her. Vi starter ved å sette opp verdiene for U i alle disse grønne punktene her. Og så vil vi nå ta og beregne U-verdiene i de røde ukjente punktene. Og da setter vi opp Crank-Nicholsens ligning, den differanseligningen, for R lik 1, og den kommer til å se sånn her ut. Det kan dere bare forvisse dere om selv ved å bare sette den opp. Så setter vi opp nå en sånn ligning i hvert punkt bortover langs denne linja her. Starte med J lik 0. Starte her nede, og setter da i lik 1, det vil si at vi er i det punktet der. Og da, når vi setter i lik 1 og j lik 1, ja, da får vi en sånn ligning. På høyre siden av ligningen så er alle verdiene kjent. Vi vet at U00, den er jo den verdien som vi har der, den er selvfølgelig lik 0, fordi at U skal være 0 på alle disse randpunktene her. Altså, når X er lik 0, ja, da er U lik 0 for alle verdier av T. Og det samme har vi her borte, at når X er lik 1, altså i N av staven, ja, da skal U være lik 0 i alle de punktene oppover her. Så dermed så er det punktet der, altså U i det punktet der, den vil være lik 0. I det der punktet, altså som, eller det punktet som svarer til U2,0, da skal U-en være lik F av X. Og vi husker det. Hva er F av X? Jo, F av X. X er lik 0,4. Så vi får F av X. Den skulle være sinus til pi gange X. X var 0,4, så vi får sinus til pi gange 0,4. På andre siden av denne ligningen her, så kjenner vi U0,1. Den verdien der, fordi at da er U lik 0, så den kan vi bare sette lik 0. De to verdiene her, de kjenner vi ikke, så de er ukjente i denne ligningen. Fortsetter vi videre da, vi setter fortsatt J lik 0, og så setter vi I lik 2 nå. Og da får vi følgende ligning. Vi bare setter I lik 2 og J lik 0 i den ligningen her på nytt igjen. Og da får vi samme ligning som i sted, bare det at vi har endret nå alle disse første komponentene i indeksen. Vi har bare økt dem med 1. Da får vi en sånn her ligning. Gjør vi nøyaktig som vi gjorde i sted, kan jo ha denne figuren her foran oss, så blir det lettere å se. Vi har hatt U, for eksempel U3,0, ja, det er F av X er jo lik F av 0,6,
fordi at x er lik 0,6 i punktet 3,0. Så vi får sinus til 0,6 pi, og u-verdien i punktet 1,0, den er lik f av 0,2. Og det er sinus til 0,2 pi. Så da setter vi inn de verdiene der når vi har regnet det ut ved hjelp av kalkulator. Ingen av de verdiene her vet vi någonting om foreløpig, så de er ukjente. Her fortsetter vi videre da med å sette i lik 3 og j lik 0. J er lik 0 i alle tilfeller. Sette opp denne ligningen her for de i og j-verdiene, og putte inn nu. Der har vi sinus til 0,4, skal være i punktet 2,0. Vi begynner å se systemet i det her nu, fordi at x er 0,4 der, så vi får sinus til x ganger pi. Og i u-verdien i punktet 4,0, den er f av x. Den er f av 0,8, som er det samme som sinus til 0,8 pi. Så dermed har vi de to verdiene der. Og de andre verdiene, altså på venstre sida, de er ukjente. Og sånn fortsetter vi da. Vi får ved i lik 4, j lik 0, den siste ligningen her. Ja, da setter vi da inn uttrykket, altså setter inn i og j inn i den ligningen her enda en gang, og får den her ligningen. Og da ser vi at vi har følgende. Den der, den kjenner vi jo. Altså u-verdien i punktet 5,1, den kjenner vi på venstre sida her, så den kan vi jo sette lik 0. Så da har vi, hvor mange ukjente er det vi har her nu? Jo, det eneste ukjente vi har, det er den der, og så har vi den der, og den der. Noen flere ukjente har vi ikke, så vi har fire ukjente, og vi har fire ligninger, og det passer oss bra. Så dermed så kan vi finne u1, u2 og u, altså x1, x2, x3 og x4, men vi finner de ukjente, altså som er u1,0, u2,1, u3,1 og u4,1. Nu lager Kreising har laget lite poeng av at f av x faktisk er symmetrisk, sånn at vi kan resonere oss frem til at den, altså u-verdien i det punktet der og det punktet der er nødt til å være lik hverandre. Jeg har ikke laget noe stort poeng av det, fordi at jeg synes det forstyrrer litt av denne metoden Krank-Nikkelsen vi skal fokusere på her, ikke på symmetri. Så vi beregner nu ved hjelp av de fire ligningene her, så får vi beregne disse verdiene her, og når vi nu skal gå videre til neste trinn, nemlig å beregne u-verdiene i de punktene her nu. Ja, da gjør vi akkurat på samme måten som vi gjorde nettopp. Nu setter vi bare j lik 1, for nu kjenner vi alle verdiene nu i de punktene her, og vi kan på basis av dem sette opp fire nye ligninger og finne u-verdiene i hvert enkelt av de punktene der. Og på den måten så finner vi til slutt, vi kan ta så mange trinn vi vil i dette her, og vi finner til slutt funksjonsverdiene eller u-verdiene i alle punkter som vi ønsker.